Da vet du, da vi tilbake. Da skal vi ta og spille mot hun dama her. Hello. The next match is against Cindy over here from France. It's the final round. And it's the final match for rank 1. Hey. Hi, how are you? I'm Cindy. Nice to meet you. Det sang jo egentlig tydeligvis, men jeg ga det ikke jeg å høre. Cindy, 18 år fra Frankrike. The rank 1 boss, a pretty unique golfer who claims her future lies in music rather than golf. Altså, hvis ikke du har tenkt å fokusere fullt på golf, så er det ikke noe vits å være her, egentlig. First challenger from Team Euro, which boasts a strong lineup of European players. For the above reason, she is expected to have an excellent golfing career, but her first priority is to keep on an open mind and enjoy life as it comes. Yeah. Okay. You know what? I'm on a team too. We're called Team Euro. I haven't really played golf for very long. My main thing now is to land the ball close to the pin as sort of an exercise in control. You know, if you hit enough shots like that, your character will learn to handle that club with more control. Oh yes, the other day I tried a shot with power mode. I extended my drive by 10 yards. I just wish I could hit even more of them. I heard that you can find a power mode power-up somewhere in your home area whenever you go up a rank. Okay, absolutely right. After ranking up, take a good look around your home area and you'll be sure to find it. Okay, da, vi får ta explore litt etter vi har vinner mot henne da, på den øya her opp, for det har vi ikke gjort det egentlig. Går ut og prate noen. Jeg tror gjerne at du går litt rundt og prater med en fyr som nede på stranda for å unlocke den fisking-aktiviteten. Jeg litt usikker. Until certain rank that is. Alright. Fantastic. So, if I find more power-ups, I'll be able to take more shots in power mode. And wow, if I get at least 7 power mode shots, I'll be all set. Okay, ja. Match play. Eagle City. Normal cup. Mirror off. Det, ja, helt vanlig match, egentlig. Using normal cups are regular size, the mega cups are so much better. Now hang on, these are standard sized cups, better to give them a try sooner than later. On another note, this match will be played with a unique rule. Ah, okay, voila. Both of you will be playing with the auto impact 2 press shot. Huh? What? Auto impact? The one that takes care of your impact timing? Sure. Yes, it's very helpful for beginners, and you should see how it works. Okay, you just hit the first 2 hits, and the third is auto, right? Easy enough. We'll have to play this match with 2 press, but normally you'll decide between 2 press and 3 press on the confirmation screen before the round begins. Another very important thing, Tom, if you beat Cindy, you'll move up to rank 2. Do you want a match? Now, are you ready to challenge Cindy? Yes. Vi briljerer såpass bra i den rank 1 her nå at vi er bare nødt til å komme oss oppover. Vi er nødt til å ha mer motstand. Alright, da, ja, jeg er fornøyd med det jeg har av min auto impact. Ja, vi får se hvordan det fungerer. Jeg er litt usikker med om jeg har brukt de reglene før. Jeg har sikkert det, men vi får se. Ok, let's go! Getting pumped! Alright, challenger match nummer 3, vel, ja, mot Cindy. Vinner vi denne, så ranker vi opp til rank 2. Så det er 2 ganger jeg egentlig bare skal trykke. Så vi får bare prøve. Ja, for der slo den selv. Ok, ja, det er jo selvfølgelig egentlig veldig kjekt da, men jeg vil jo ikke, jeg vil jo faktisk gjerne spille på ikke automode da. Men ok, da vet jeg det. Ja, vel den maksa ut, tror jeg. Den klubben der. Jækla svær den blimpen i bakgrunnen der, altså. Og til og med mange av de folka her i rank 1 da, ja, det er i hvert fall disse challenger-karakterene, altså det, hovedinteressen disses er jo ikke golf engang, det er enten liksom fotball, eller så er det musikk, eller så er det dans, det er liksom, ja.
Ikke de har golf som hovedinteresse engang, så... Åh, den er fin! Veldig fin. Ja, det er en lang birdie, men vi får se om vi klarer det. Nei. Klarte ikke den. Og da, hvis vi treffer nå, så vinner vi første poeng i hvert fall. Jeg liker at det er matchplay, så at vi slipper å faktisk spille hele greiene. At vi egentlig bare kan vinne nå, eller vi vinner enda, og så vinner vi hele greiene. Med tre på, eller best av tre da, rett og slett. Da. You're incredible! Hold it too. It's par 4. Our turn, huh? Yes, it is our turn. Jeg tror den bakken er litt sånn nedover, så jeg vil kanskje sikte mer her, kanskje, enn noe. Nå, ja, det var det jeg var redd for, om at kanskje computeren fucka meg over, at den ikke traff riktig hver gang, og det gjorde den ikke der. Å, herregud, ok. Det var veldig roughen. Ja, der gjorde det på henne her også. Og dæven! En rød skildpadde, det tror jeg heller ikke jeg har sett før. Han er i roughen nå også. Nei, da hun kommer seg tilbake på banen. Han er i semi-rough da. Amazing! No father, and it's on! It's your time! Ok, skal vi se. Nå prøv. Æsj, faen fikk de greinene da! Andre gangen jeg treffer de, tror jeg. Fader. Prøvde å legge til en backspin også, for å se om det funket. Det var ikke helt nødvendig å gjøre det der. Oi, oi, oi. Up here, maybe? Nei, de greinene, altså. Det fucka meg litt over. Ja, hvis du treffer nå, så vinner du. Men det gjør du ikke. Så da blir det uavgjort, mest sannsynlig. Det ble det så vidt. En spant rundt som bare det. Jeg må passe på de trærne, altså, for det... Det fucka meg veldig over. Men det er som sagt veldig greit med det matchplay-greiene, at vi ikke trenger å spille hele banen. Men at jeg trenger bare å vinne de tre først, og så vinner jeg da totalt. Det er veldig greit. Og jeg tror som sagt det med fiskinga, det tror jeg må unlocke. Jeg tror det er en fyr du kan prate med, faktisk. Vann er vann, du. Det er en fyr på homestedet som du kan prate med for å få det. Hvis ikke jeg husker helt feil. Og vi har jo ikke explora det stedet, homestedet som gjelder, så det kan vi gjøre når vi er ferdige her. Jeg tror kanskje det er noen mynter og greier også som spawner rundt på mappet. Jeg er litt usikker. Den datan da. Huhu!
Nå har du ender ut av på deg, jeg vet ikke om dere hører de. De er veldig glad i å gå på plenen vår her, noen ender på sommeren i hvert fall. Nå vet jeg ikke hvordan, de har ikke gjort det i år enda. Men de går veldig opp på... Og det er nesten en fin skip. De går opp på plenen vår her, og så driter de så jæklig ned den plenen at vi må ned og plukke dritt. Og det er veldig irriterende, egentlig. Så det kan hende vi er nødt til å sette opp noen greier, noen nett eller et eller annet, sånn at ikke de kommer seg opp på den plenen, for det er veldig irriterende, så... Når folk er veldig mye på den plenen nå da, naboer og, som kanskje er nede og bader eller et eller annet, så er det veldig kjedelig å tråkke i masse anne, nei ikke anne, men gåsedritt da. Det er ikke noe moro. Og rådyr er rundt, vi har rådyr rundt her også som pleier å liksom gå litt rundt og kikke og greier også da, de har jo begynt å spise på blomsten etter folk og vårs blant annet, og så var det en som bor i nærheten her som også hadde mistet noen grønnsaker også, fordi de hadde spist grønnsakene henne her så. Så, nei, de blir bare mer og mer, hva heter det? De tør bare mer og mer, de rådyra. Ok, skal vi se, kan jeg ha en, nei, jeg kan ikke det. Ok, jeg vil ha en litt lengre, kunne slå litt lengre, men det fikk jeg ikke lov til. Så på vinden hjelper meg litt der. Jeg tok backspin, for jeg ville ikke havne i noen bunker eller slå for langt. Å, ikke bunkeren! Fader. Ja, det er lang birdie hvis du klarer den. Ja, det er ikke så gærent. Det var nesten. Det blir nok mest sannsynlig en uavgjort her, tenker jeg, hvem mindre jeg klarer den chipen her. Jeg har lyst til å klare den. Æsj, var det for svagt? Herregud. Ok, bare treff oppi nå. Der. Ja, det blir en uavgjort. Ja, det ble uavgjort. Fader. Jeg må tenke på at jeg kanskje må... Gi litt ekstra når jeg... Når jeg er i en bunker, egentlig. Nå gjorde computeren at jeg slo feil. Jeg vet ikke, derfor ikke jeg like var litt sånn skeptisk på den automoden, fordi jeg tenker sånn, kan den slå den perfekt hver gang, eller fucker den opp, liksom? Jeg vet ikke, et eksempel er nå at den fucker opp noen ganger. Ikke alltid, men noen ganger. Du har nesten havnet i vannet, men og selv om jeg ikke slo litt feil, så hadde du flaks med måten ballen curva på, holdt jeg på å si. Det som er greia nå med å ta opp på sommeren er jo ikke bare, for det er jo så jævlig varmt. Og i hvert fall på rommet mitt da, så blir det veldig, veldig varmt. Og da er det ikke noe deilig å sitte og ta opp egentlig, for da... Altså, jeg må jo egentlig ha opp vinduet. Men da kan det jo være, det kan være naboer som er rett utenfor døra mi og holder på med et eller annet. Og det er liksom ting som kan lage lyd da. Og jeg kan i hvert fall ikke ha på noe vifte her inne. Jeg vil jo ikke at det skal bli tatt med på opptaket, men... Det beste er egentlig når det er høst. Jeg er veldig glad i høst, for det er liksom akkurat passe...
passe varmt og passe kaldt, synes jeg. Good approach. This is for the game. Kan vinne nå, men det en vanskelig putt. That breaks left. Det en veldig vanskelig putt. Æsj. It's all good. Det har vært deilig å avslutte av nå, men jeg tror ikke hun bommer denne. Nei, vi må... må til neste høl her også. Og det er sånn, hvis jeg holder på til siste høl, så vinner jeg uansett da, for da har jeg vinn i to ganger over NR. Og da, men jeg håper ikke det går så langt da, jeg håper at jeg kan gjøre det bedre enn NR en gang til, så at vi blir ferdig. Men vi får se. Men som jeg sa tidligere, det er veldig moro å spille det spillet her igjen. Jeg har ikke spilt på mange år, og vil gjerne få brukt spilt det spillet så mye at jeg kan få ut av online-tinga nå før serverene blir lagt ned. Så vi satser på at vi får gjort det. Nei, så gjorde det sånn at jeg slo feil der da. Curve venstre i hvert fall da. Nei, han gjør ikke det. Det var det spillet som fucka meg over. Å, det en lang putt. Å, det en jævla lang putt. Ok, nei, men hun klarer ikke denne, men hvis hun klarer neste... Ja, det blir sikkert en uavgjort her også. Fader, altså. Åh, dæven. Det var nesten hun vant et poeng der. Enda en uavgjort. Fader, altså. Kommer det svære hodet mitt rett foran kamera, da. Kan hende vi går til at vi fullfører hele skiten. Jeg håper ikke det, men det går litt den veien akkurat nå. Det er litt fart. Den bouncer. Det blir en chip. Men kanskje vi klarer å få en birdie her. Håper hun slår litt gærent nå, sånn at vi kan vinne det poenget her nå. Ja, ja. Altså, klarer vi den chipen her, så... vi klarer nok den her på tre slag. Klarte ikke chipen. Da må vi klare chipen nå. Hvis vi skal klare å vinne. Kom igjen nå. Gå inn! Yes! Da vant vi. Veldig nice. Da slapp vi å fullføre hele banen. Da vant vi og går opp til rank 2. Nailed it so hard, var det karakteren min så? Nailed it so hard! Jo, jeg tror ikke noen pleier å si det, så det var veldig rart. Der vet du, da har vi fylt opp den. Congratulations! Du fullførte rank 1! Du hadde vel ikke noe klesplagg som jeg syntes var kul egentlig. Ny course. A course built adjoining the city, the office buildings that surround it make urban golfers feel right at home. Åja, ok, så det er samme sted, men det er et annet. Det er samme bygge, men et annet sted.
I byen er det mer bygninger og sånt som de sa, tydeligvis. Men da vi endrer nok en ny bane da. Tea unlocked, long tea. Ok, you can now use the second tea in ground, the long tea. What the fuck, shot skill unlocked? When determining the impact of a shot, press instead of or up your power by one point, or press to lower your power by a point. Oh yeah. Okay. It can be great aid when you're struggling to hit the right power. Okay, det har jeg ikke brukt før, faktisk. You look stronger already. Okay. Da vant vi, vet du. Great match. Tom wins. Yikes, not even close. You're actually pretty good. But you should know that the other players on Team Euro are loads better than me. The best players on our team are amazingly strong and very attractive too. Anyway, I have to go and practice. Let's play again sometime. Later. You've beat Cindy and completed rank 1. Congratulations. There are lots of hot players in higher ranks, so don't give up. Welcome, rank 2! Very nice. You've gone up a rank! Hikari here, congratulations on going up a rank. Starting today, you belong to rank 2. The tournament desk is also rank 2 now. At rank 2, tournament entrance will be stronger, so do your very best. Just so you know, you can still join rank 1 tournaments. But you earn less experience and rank 1 games. In rank 1 games. They'll be easier to win, but with less payoff. Come to think of it. Oh, and by the way, it looks like something's changed in your home. Happy golfing! May your everybody's golf life be filled with excitement. De avslutter alltid med det. Ok, noe som har forandret her.